Det snakkes mye om digital utvikling, og det er jo en av de tingene som Bergen Brandvesen har jobbet mye med de siste årene. Et av disse feltene som vi har jobbet med, det er innsatsstøtteverktøy. Og når vi anskaffer nytt verktøy, så er det viktig at vi er litt kritiske, og så må vi stille oss noen spørsmål underveis. Og et av de spørsmålene som vi stilte da, det var hva som var viktig. Når alarmen går 2:30 om natten, og hjernen ligger igjen i sengen, og du ankommer et skadested som er fullstendig kaotisk, og du har mer enn nok med å håndtere hendelsen i seg selv, så da er det viktig at det verktøy som vi skal bruke er både enkelt, det skal være visuelt, og hvis det er så logisk at det bare er den intuitive delen av hjernen som jobber, ja, da har vi faktisk en mulighet til å få det til å fungere når vi er ute på skadestedet. Og hva gir det her oss til slutt? Da kunne jeg notert masse punkter her, men i beredskap så er det spesielt én ting som vi er interessert i. Og det er at vi får en felles situasjonsforståelse. Det er absolutt viktig, hvis ikke så får vi ikke det til å fungere ute. Når vi har skaffet oss digitale verktøy, så vi har jo mange verktøy som vi bruker ute i felt. Dette er noen av de, men vi bruker ikke nødvendigvis alle verktøyene hver gang. Men vi bruker minst ett eller flere verktøy under enhver hendelse. Men hvis vi ikke kan knytte dette sammen, så har ikke noen verdi for oss ute da. Og det vi har gjort, vi har knyttet det sammen i et nettverk, som gjør det at alle de enhetene som er ute, de kan kommunisere begge veier. Og det vi ser nederst her, det er noen av disse videokanalene som vi har. Vi har 5 videokanaler som vi bruker i dag, så skal jeg vise litt senere. De streamer inn, og alle de andre enhetene her kommuniserer begge veier. Det vi ikke bruker, vi har vært litt inne på det i dag, det er nødnettet. Altså nødnettet i dag har ikke noen kapasitet til å håndtere de datamengdene som vi bruker. Så det vi bruker, det er leverandører av 4G-tjenester, der vi sitter det sammen i et system som gjør det at vi har en størst mulig grad av dekning. Det vi får ut av det, det er et 110-sentral i Bergen, her, som dekker hele Hordaland, som får bilder inn. Dette er live-bilder fra en ulykke, der de får et oversiktsbilde inn på skjermen. Og de gir de en verdi fordi at de kan tre støttene til i forhold til hva utstyr som de har bruk for å få ut. Og så har vi stabfunksjonen, som også får bilder inn. Her har vi fra 3 av kanalene som vi bruker. Men her også bruker vi verktøy som kommuniserer hinveien. Sånn at da får vi samarbeid med de andre ute. Stab den blir skalert opp etter størrelsen på ulykken. Så enten er det 1 til 2 mann som sitter, eller kan sitte 8 til 10 mann i stabfunksjonen. Samme funksjon har vi ute på båten. Det er på en måte i mye mindre skala, men det er samme verktøyene som de besitter på båten, som gjør at disse kan snakke sammen. Og så har vi da innsatsstøttebilen, som er det verktøyet som vi tar ut, og er ute på de fleste hendelser etter hvert. Denne bilen har flere funksjoner. Funksjonen som jeg skal snakke om i dag, det er den innsatsstøttebiten. Og da har vi ute på skadested statusmøter under hendelsen. Det kan være 1 statusmøte, det kan være 10. Det er alt etter lengden på hendelsen, og størrelsen og kompleksiteten på hendelsen. Og det vi da gjør da, tavlen som vi ser her, det er den statustavlen som vi bruker. Vi kjører statusmøter jevnlig. Alle lederne blir kalt inn. Dette her skal gå kjapt. 2 til 3 minutter, så skal de ut igjen. Da skal de ha en ny status. Hva gjør vi videre? Når vi starter statusmøtet, så går vi på samband og sier at vi kjører statusmøte om 1 minutt. Det betyr flere ting. Det skal være stillhet. De skal ikke kalle på lederne. Og at de som naturlig har behov for å være med på statusmøtet, har mulighet for å gå inn på den streamen som vi sender fra det kamera som er montert i taket. Det betyr at både stab, båt og andre som ikke er akkurat i området som vi jobber, kan være med på samme møte.
Det gjør at vi får samme bilde, og vi slipper at det blir muligheter for misforståelser, som har en veldig god effekt. Operatøren han, har som oppgave å sørge for å ha de rette verktøyene oppe for innsatsleder til enhver tid. Han skal hele tiden ligge i forkant, sånn at innsatsleder har den informasjonen som man ønsker. For det er den visuelle informasjonen som vi er på jakt etter. Her har vi flere bilder. Skjermen nede det er vannkartverk. Det er online fra Bergen Vann, som hele tiden der vi ser hva som er i drift. Vi har SIM, skal komme litt tilbake til det. Vi har streamingskanalen, og så har vi røykdykkerlogg. Der røykdykkerbefalet har kontroll på alle røykdykkerne, hvor de er henne, og hvor mye luft de har. Det går via det nettbrettet som røykdykkerleder bruker ute på selve skadestedet. Så har vi SIM, som er et av de viktigste verktøyene som vi bruker. Det er i utgangspunktet et verktøy som blir brukt som krisehåndteringsverktøy innad i en bedrift. Veldig mange bedrifter har det. Men vi har en ungdom hos oss. Det har vært snakket om det før. Disse her unge de er veldig på den digitale utviklingen. Og han har utviklet det for at vi skal bruke det ute på hendelser. Da kan jeg snakke lenge om det, men jeg skal fremheve 2 ting. Det ene er grunnloggen vi bruker i SIM, der alle enhetene som er ute i felt, de logger hva de gjør. Denne loggen oppdaterer seg hvert minutt, og det betyr det at alle har sanntidsbilde av hva som er gjort. For de går bare i loggen og ser. Det andre det er situasjonsplottet som vi ser her. Dette bildet er fra Turøy-ulykken. I SIM så kan vi legge inn kart, bilder, hva som helst. Vi importerer det inn i SIM, og så har vi en verktøykasse som består av biler og båter og det vi måtte ønske, så vi kan dra inn i bildet. Igjen så er alle som er inne i situasjonen, kan dra verktøy inn i bildet. Og den oppdaterer seg hvert minutt, så alle har samme situasjonsforståelse. Og vet akkurat hvordan skadestedet ser ut i nåtid. Og det er viktig. Her har vi da, når vi tar det ut, så har vi jo et bilde. Nå har vi nettopp snakket om skogbrann og helikopter og sånn. Dette er en skogbrann utenfor Bergen i sommer, der vi brukte dronen som samme type verktøy som var snakket om i sted. At det bistår helikopterpiloten, for han kunne ikke se hvor brannen var henne. Så da vi får helikopteret inn i det termiske bildet, og vi kan rettlede den for å anslippe vannet riktig. Det er ikke under enhver tvil om at dronebilder, eller bilder generelt, gir oss et viktig verktøy når vi er på skadested. Et godt eksempel på det er fra en nylig hendelse som de fleste her nok kjenner til, der vi hadde drone ute ganske så tidlig. Dette er tatt godt ut på dagen, men vi hadde drone fra tidlig på natten og nesten et døgn der ute. Det jeg vil vise med dette her, det er det at de som sitter på den skadestedsledelsen på land som ikke har mulighet for å se hendelsen, og vi som sitter i stab i byen og skal bistå de som er ute, vi får altså en fantastisk situasjonsforståelse for det, at vi kan hjelpe de som sitter ute, og de som er ute vet faktisk hva som skjer på skadestedet. Vi har også tilgang til bilder fra Kystverket sitt fly, som sin oppgave har å få det store bildet når det gjelder forurensning. Men det hjelper også oss for å få et større bilde av skadestedet totalt. Så når vi får forskjellige typer bilder totalt, så kan vi da få bedre utgangspunkt for å ta beslutninger som hjelper oss veldig. Så skal vi vise litt hvordan vi bruker dette verktøyet, altså dette her streamingsverktøyet. Da skal vi gå over på disse kanalene som vi har. Dette her er den siden som vi bruker for å hente inn disse bildene. Vi har 5 videokanaler som vi bruker,
Og nå har jeg da med meg en del folk rundt omkring. Jeg har Sindre Vier som står der oppe og hjelper meg. Han er droneansvarlig i Bergen Brandvesen. Og så har jeg noen i Bergen, og jeg har noen i Sverige. Og hvis vi er heldige, dette er jo beredskap, så om de er der eller ei, det må jeg se her. Og nå ser jeg at det er 2 som blinker her, og det vil si at da har jeg 2 bilder. Dette her er dronebilder. Og det viser fra Bergen. Vanligvis så bruker vi, når vi kjører sånne her, så tar vi fra Ulrika, men jeg ser at den ser ikke vi i dag. For å vise litt det her zoom-bildet som dette kameraet har. Og det gir oss da, det er at spesielt hvis vi har en farlig situasjon der vi ikke vil ha drone i nærheten, så har vi et godt zoom-verktøy som vi kan bruke. Og så har vi da et kamera, det er et dom-kamera som står på liften. Det er en 42 meters lift som vi har i Bergen. Ja, her har vi dronen som flyr under liften da. Dette bildet her er rett utenfor brannstasjonen. Og det er sånn typisk vi bruker på skadestedet når vi vil ha oversiktsbilde, der vi bare gir beskjed til operatøren på liften at han skal gå opp for at vi skal få et oversiktsbilde. Nå kan Sindre, som står der oppe, styre det kameraet sånn som han vil. Han kan både 360, han kan zoome, sånn at de som er på bilen, de har ikke noe med det kameraet å gjøre. Vi starter kameraet herfra og stopper det, og zoomer og gjør det som vi ønsker. Det som vi også har, som er et fantastisk verktøy, det er at vi har en egen app som for meg der jeg kan gå inn og få det samme her, de som blinker derfor jeg går opp her, eller jeg kan streame selv. Så jeg kan bare gå rett inn og så streame. Og da skal jeg mest sannsynlig få opp noen fantastiske mennesker. Hvis han går inn på Live App 1 der, skal vi se om vi får et bilde herfra. Ja, da har vi en fin forsamling. Så dette her er noe som alle uttrykksledere har på sine telefoner. Så gjør det at når de kommer frem, så kan de streame direkte med en gang. Ja, kanskje jeg skal slå den av. Sånn. Det er det her verktøyet som vi bruker i dag, og vi snakker om utvikling. Og min jobb er jo ganske mye utvikling. Og det neste som kommer, det er at 110-sentralen, de vil få muligheter til å, når vi har en hendelse, ikke typisk i sentrumsområder, men ute, at de kan sende en app til innringer. Hvis de er litt sånn usikre på situasjonsbildet, så kan de streame live rett inn i 110-sentralen. Det bildet dere så fra 110-sentralen, det er det bildet de får inn da. Det er sånn på vei til å få på plass. Men det vi også har, jeg jobber jo mye med ROV, og det firma som jeg samarbeider med i Sverige, har jeg hatt et godt samarbeid når det gjelder droner. For de har faktisk nettopp presentert en av verdens største kvadrodroner. Og den som vi ser på bildet her, det er live nå fra Åtvidaberg i Sverige. Det er en drone som løfter 1 tonn. Og det gir oss på en måte helt andre muligheter i forhold til, ja, ok, hva er utviklingen videre, hvordan skal vi bruke det? Det har vært litt interessante innslag her i dag, og blant annet det her med kraftlinjer, altså skal vi snakke om at kanskje dronen kan gjøre noe. Ja, denne dronen her, siden det samme selskap som har utviklet det, så kan vi sitte en sånn TMS og putte dronen inn i der. Så dronen kan fly rett ut, ned på vannflaten og kjøre ROV-en ut. Men det som fant et interesse her i dag, for det kan vi også gjøre, vi kan sitte disse arbeidsarmene som er på arbeids-ROV-er, de kan vi montere på sånn drone. Det er ikke noe problem, teknologien er her, det er bare å sette det sammen riktig. Så kan vi bruke dronen, og så har han 2 armer som han jobber med. Og det er ikke fremtidsteknologi, det er teknologi som er velprøvd. Det er bare å sette det sammen i dette utstyret her. Denne var presentert i Sverige for første gang for noen uker siden.
Han typisk 6 ganger 6 meter, veier et par 100 kilo. Og denne kan skaleres opp eller ned, alt etter hva størrelse som det er bruk for. Så det på en måte det de jobber med, at ting skal være skalerbart. Og det gjelder ROV nå. Da. Så det har vært en veldig interesse for den her, så klart. Hvordan vi kan bruke det videre, det får jo tiden vise. Men det er en enorm utvikling, og vi klarer knapt nok å henge med i utviklingen. Da. Så vi vil jo fortsatt jobbe videre og utvikle videre både drone og andre digitale løsninger som vi bruker ute i redning. Ja, det var det jeg hadde å presentere i dag. Håper det var litt interessant. Ja. Det er jo fantastisk spennende. Forstår jeg det riktig at dere enten har eller er i ferd med å lage en sånn app som jeg kan laste ned for at publikum skal bruke, eller var det bare for dere? Nei, det er for å kunne sende inn til 110, så 110 skal få en riktig situasjonsforståelse. For det vi erfarer ofte er at det som blir meldt inn til oss stemmer ikke med virkeligheten. Nei. Så dere melder inn til 110, eller jeg? Nei, du melder til 110, så sender 110 en app til deg så du kan filme. Sånn at de inne ser et bedre bilde. Kjempekult. Ja. Og den dronen der var jo også kanskje svaret på et av de spørsmålene som kom her i stad. Så vi skal begynne å frakte i hvert fall 1 tonn vann av gangen. Begynner jo å hjelpe litt, da. Ja. Jeg vet ikke om litt helikopterløftere. Ja. Veldig, veldig spennende. Er det noen som har noe spørsmål? Vi har tid til 1 spørsmål. 1 spørsmål, hvis noen har 1 spørsmål. Ja. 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 Han er veldig spennende. Ja. Spørsmålet var om den Thunder Wasp, det er jo veldig tøft navn. Ja. Om den hadde variabel pitch på rotorene, tror jeg det? Ja. Men det er en ting som jeg egentlig har lyst til å si noe om. Når det gjelder, det har vært nevnt allerede før, men det er det at dette her som vi bruker er jo basert på 4G-nettet. Og 4G-nettet, jeg sier det populært at det er liksom i lysløypen, der er 4G-nett. Vi jobber jo mange steder, og det er ikke alltid vi har dekning. Og det er jo håpet videre, at vi får en mye større grad av dekning. Og spesielt på Vestlandet med høye fjell, så krever det ganske mye at vi skal ha dekning alle steder. Og det er det vi jobber mest med, og vi ønsker å ha samarbeid med andre for at vi skal klare å få en bedre grad av dekning på skadested. Og det her vil nå gjelde hele landet etter hvert, for de kommer jo etter hvert til de andre. Så, Kjempebra. Tusen hjertelig takk.